God morgen! Klokka er 11, og dagen har begynt for fullt. Jeg har vært hos bestefar og hjelpet han. Jeg har kjørt han til Mossporten sånn at han kunne kjøpe hester. Ikke kjøpe hester, men han spiller hester som V75, er det det heter. Og så måtte han innom Rema og kjøpe cola. Så da har vi gjort det. Nå står jeg og venter på Pia, for Pia har hentet lista hos farmor. For nå skal vi handle for farmor, siden ikke vi fikk gjort det i går. Så, ja. Så da er det bare å gjøre seg ferdig med det man skal, og så må vi filme to videoer. Så hadde det lyst til at vi skulle spise lunsj i dag, så da skal vi ut og gjøre det. Og så skal vi jo til Mari, ikke Mari, men vi skal til Maria, sammen med Mari, i kveld. Så det blir koselig. Så full dag i dag og gitt. Hei hvor det går. Og i morgen så skal jeg jo løpe for livet for zombier, altså på søndag. Jeg ble litt glad fordi jeg skal ikke møte på settet. Det føles veldig rart å si det, men jeg skal ikke møte opp på settet før klokka 1:30, var det vel jeg skulle. Så det blir ikke sånn kjempetidlig, og det er litt deilig. For jeg så at noen hadde liksom at de måtte være der klokka 8 om morgenen. Så jeg er litt glad jeg slipper det. Jeg er sivil, jeg skal bare løpe, så jeg måtte kunne møte 1:30. Jesus. Salat. Hva skulle du ha det minste vi fant? What else? Oliven og litt steking. Guro. Ja. Eple og kanel knekkebrød, da, eller? Det ligger jo ikke engang her. Nei, men det var det som var poenget mitt, da. Hva er det for noe kull, liksom? Aha. Hilse så mye til Johanne. Tusen takk for at du ser på og liker vloggene våre. Og så fikk jeg en snap i går kveld, men da hadde jeg lagt meg. Men vi skal hilse til Amalie, Marie og Jennifer i neste vlogg. Og det er den her. Så da sier vi hei hei! Det var de briller, ja. Du kan kalle sammen innholdet hver gang. Vi skal hilse til Kristin. Nei, egentlig. Hæ? Nei, ikke. Nei da. Nå blir det av. Vi snakker sammen innholdet en gang. Ja, hilse til Kristin. Ja, hallo. Nå er jeg på vei hjem. Går fra Maria. Det er ikke lange veien. Nå ser dere meg ikke. Det tar vel en 10 minutter kvarter utifra hvor fort jeg går. Og jeg går fort, for jeg er litt nervøs når jeg går sånn alene når det er mørkt.
Da er jeg hjemme. I dag så klarte jeg faktisk å gå hjem uten å ringe jentene og det som var igjen på festen. Men jeg klarte meg bra i dag. Så stolt. Men jeg måtte nevne den mascaraen her til dere. Det her er Maybelline New York The Falsies Push-Up Drama. Det er en av mascaraene jeg har på meg i dag. Jeg har på meg den og Benefit The Real mascaraen. Men fy søren, den her var bra! For det første så har jeg egentlig litt lyst til å filme en sånn sminkevideo med den looken jeg har på meg i dag. For jeg ble veldig fornøyd med sminka. Så hvis dere vil se det, så legg igjen en kommentar. Men den mascaraen her er utrolig bra. Jeg ble litt overrasket over børsten. Skal vi se om jeg klarer å... Wow, skills! Jeg klarte å... Skal vi se om jeg kan bruke panna mi til å vise. Jeg ble liksom sånn, litt sånn, oi, det var rar kost. Men utrolig bra, og så bra resultater, at jeg tror fort det her kan bli en ny favorittmaskara. I hvert fall på lik linje som Benefit The Real. Men det er i hvert fall, jeg tror det her kan kalles på en måte min favoritt drugstore mascara i hvert fall. Jeg har på følelsen at det var noe annet jeg skulle nevne til dere også. Ok, dere kan få et kjapt sneak peek på, hvis dere helt så det, på bloggserievideoen som kommer da i dag, altså søndag når dere ser det her. Klokka er nå 13:30. Jeg tror ikke jeg kommer til å sette meg ned og redigere den videoen i dag, men jeg skal redigere den så fort jeg står opp i morgen. Men vloggen skal jeg redigere i dag. For det er liksom sånn, så lenge vloggen kommer opp, så er det greit. Jeg hadde også lyst til å vise dere leppefargen jeg hadde på meg i dag. Jeg brukte en av de... Oi, nå fikk dere enda et sneak peek. Skal vi se om jeg finner den i... Jeg brukte en av de NYX Full Throttle leppestiftene. Det her er i farge 12, som er en litt sånn... Hva skal man kalle det? Mørk, rød, litt brun farge. Utrolig fin! Jeg liker de leppestiftene her så utrolig godt. Men nå avslutter jeg vloggen sånn at jeg kan redigere den sånn at jeg kan... Ta meg sminka og gå og legge meg. For det høres veldig deilig ut i dag. Eller ikke i dag. Nå heter det. Men vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på. Og så snakkes vi. Natta. Dette glemte jeg å gjøre i går. Så jeg tar to i dag, jeg.